trenger å lage en avtale. Ja, jeg tror mest det. Nå er tiden moden. Tænk strategi, med at tage dag for dag. Konstruere svar, er det alt du har. Tænk strategi, tænk strategi. Alle mine hænder kan ensom se. La mig få din stemme, jeg beder på mine knæ. Alle har så mange ting i vente. Bli med på succesen, se du vinder og kjente. Det er lørdag, alt lov, fest og god stemning. Så det er på produksjonen som har betalt? Produksjonen som betaler, så. Takk, takk. Det er ingen problem. Det er min makker da, som jeg disponerer kortet. Jækla grei kar. Sånn, det er is av. Så jeg er glad med blei. Det er jo sånn, det er også. Skal ikke mer til? De enkle små ting. Du skal ikke ha andre bedre produksjoner enn deg. Nei. Det er nye bud som er mye. Du skal være mot andre produksjoner sånn som du vil andre produksjoner. Jeg skal være mot vår produksjon. Er det Statoil som har kommet om dette? Ja, det Statoil er kloke for folk. For folk som kjeder seg på tur. Vi har jo timesvis med underholdning her. Dag er det dag. Hva er dag? Det dagen du smiler, for det lørdag. Alt er lov. Du spiser hva du vil, når du vil. Uten at du hverken skal motta hets eller sjikane fra dine medsammensvorene. Her er det kun god stemning. Du alltid lov og du nytter. Så Berntsen innførte en ny variant. Lang chips. Du ser at den har smelt hele gjengen her. Men her, hold det. Hold det. Hva er det Berntsen skal si, folkens? Det høres litt rart ut, men jeg tror det blir veldig bedre å komme folk. Yeah.
Kurven har gått opp over. Så I dag det slutt, og den på topp. Det god stemning. Akkurat dere har lært det. Nå kan vi det. Så nå det på tide å gi seg. Det for lett nå. Det for lett. Det ble for lett. Nå skal det være Slash trashbacken. Fri slash trashbacken. Det jo jævlig trist nå. Nei, men la oss holde det veldig clean etter veddemålet. For jeg vedder. Vet du om Ole Einar Bjørndalen? Har Men vet om han kommer til å bli med på I OL, ikke neste gang, men neste men gang I OL. Ja, ok, jeg vedder på det. Ja, ok. Ja. 1000 kroner. Det 1000 kroner, ja. Alle uenige med meg. Hva du mener da? Jeg mener han kommer ikke til å være med I OL om 5 år. Men er du imot 1000 kroner? Ja, eller en champagne, var det du sa? Ja, som koster 1000 kroner. Ja, det skal en jævlig dyre champagne, da. Du tror han skal være med og... Ja, ja, jeg tror det så Øyvind, tror jeg. Ok, hva problemet? Husk det? Nei, jeg ikke for noe sånt. Men hvis han ikke får noe sånn kollaps, eller noen sånn fysiske problemer på det, så kommer han til å gjøre det. Og det det han sier, og det han gjør hvis han ikke da... Men vet du bare, det ikke forbehold? Nei, ja, jeg må jo tro på det. Han tror det selv. Han polariserer med oppsøket her. Ja, Hegle Svensson har liksom prestert, og han så ung, og fy faen for talentene og alt det greia der. Men det ikke alltid det å være talentfull. Ha med syken å gjøre, og alt det, at du klarer å liksom bli sånn... Det der greien som Ole Einar Bjørndalen gjør, og det som Bjørn Dæhlie gjorde, det noe, noe større enn det da. Det noe spesielt. Bare 20 år og så sinnssykt god, liksom. Det jeg tror. Det viser gang på gang at de unge folk som gjør det jævlig bra når de unge, de mister det etter hvert, fordi de blir høy på pæra. Ole Einar, han var ikke så god når han var ung, han. Han var ikke det. Men så lenge vi enige om at du gir meg 1000 kroner med en gang han ikke gjennomfører OL om 5 år. Ja. For jeg tenker, for jeg må planlegge, vet du, hva jeg skal kjøpe for deg I 1000 kroner. Ja, ja. Jeg må vente hva jeg... Og da må jeg vente hva du kommer til å ta, da. Ja, du må... Kjøp en Toyota Corolla og sitte til deg. Nei, det går inn, for det går inn I mitt budsjett. Nå en Mange-fan, altså. Nei, jeg Mange-fan. Jo, jeg går. Er det sånn, altså? Vi ser vel det samme, da. Jeg klarte bare ikke... Mange-fan, selvfølgelig. Du er blant venner. Man United. Det eneste som er det. Glory, glory, Man United! Nei, du har jo ganske... Glory, glory, Man United!